Hei og velkommen til en ny episode Merete Monolog. Jeg heter Merete Brassberg Aa og jobber som norsklærer ved Kristiansund videregående skole. Denne lille videoen skal handle om Haldis moren Vesaas, og jeg har tenkt å fortelle om henne på en måte som både lærere og elever kan ha glede og nytte av, eller andre som interessert i norsk litteratur. Det vel ingen som kommer utenom Haldis moren Vesaas når man har gått gjennom vanlig norsk skole. Hun med i lærebøker og antologier i stor grad. Hun har også en tendens å dukke opp på eksamensoppgaver, i hvert fall i videregående. Jeg kan selv huske at jeg leste og prøvde å analysere dikt av hun da jeg gikk på videregående. Og at jeg streva litt med diktet hennes, fordi jeg syntes de var litt vanskelige, de var alvorlige og litt, jeg syntes kanskje de var litt sånn uforståelige. Og jeg tenkte at jeg skal nå prøve å forklare litt, at, sånn som jeg oppfatter Haldis moren Vesaas i dag. Det jo ikke jeg personlig, nødvendigvis. Jeg har litt det også, men jeg bygger mest av det jeg skal si på denne boka her. Så den kan jeg absolutt anbefale. Den heter Klarøygd med rolige drag og redaktør. Tør av den boka er Ole Karlsen, og det handler om hennes forfatterskap, og det er Landslaget for norskundervisning som har gitt ut den. Det er mest den første artikeln og innledningen jeg bruker her da, i dette lille opptaket. Haldis moren Vesaas er mer enn kona til Tarjei Vesaas. Jeg tenkte når jeg skulle si bare sånn i korte drag hva hun skriver, hva hun står for og hva hun er kjent for. For det første kan det være greit å vite da at hun ble født i 1907 og døde i 1995. Hun ble gammel. Jeg opplevde faktisk å høre henne lese dikt på en bokkafé i Bø da jeg studerte der. Så denne diktige samling som jeg har, den har jeg fått signert i 1992, og det var utrolig fint, og jeg vil si sterkt egentlig, å høre hun og møte hun. Og høre liksom, hennes stemme lese sine dikt, fordi Haldis moren Vesaas var veldig sterkt til stede i det hun gjorde, og jeg tror at det å ha vært i samme rom som hun og hørt hun, er en annen opplevelse enn å bare sitte og lese bøkene. Det ligger noen gamle opptak på YouTube hvis man vil høre et foredrag hvor hun snakker om livet sitt og dikta sine, og det anbefaler jeg dere å se, fordi om de er litt gamle. Hun var jo veldig mye, men det er jo lyriker som er det jeg kommer til å ta mest for meg nå, fordi det er jo også sånn vi møter henne i skolen. Men jeg kan jo si at i tillegg så har hun faktisk også skrivet barne- og ungdomsbøker. Hun har vært redaktør for en god del antologier. Hun var redaktør for tidsskrift. Hun var medlem av Norsk Kulturråd og Språknemnd, og hun var instruktør for teater. Hun jobbet som forlagskonsulent, og hun var kritiker og oversetter. Så det er veldig mye mer i hennes liv enn akkurat dikta. Hun var jo et teatermenneske, særlig da. Og hun er vel kjent for å være på en måte en kvinnelig lyriker. Nå er det litt sånn, man kan mene litt forskjellig om det der med å legge vekt på at man er kvinnelig forfatter. Man ville vel aldri si om noen at man var mannlig forfatter. Men grunnen til at dette er et poeng er jo den tiden hun skrev i. Og da hun debuterte så var vel hun, flere som mener det, Hageberg sier vel det, at hun var en veldig sterk, selvbevisst, kvinnelig stemme som skrev om det å være kvinne på mange måter. Og derfor så blir jo det et poeng. Hun skriver veldig mye om det å vokse opp, altså pubertet. Hun skriver om erotikk, og hun skriver om forhold mellom mor og barn, og også om det å bli eldre. Og hun var en stor inspirasjon for poeter som kom etterpå. Så når man hører igjen kvinnelige poeter for eksempel, har jo mange av de framhevet Haldis moren Vesaas. Skulle tro om ikke mange av de mannlige også har gjort det. Dette her kunne vært en egen episode, tror jeg, med akkurat det perspektivet der. Noe av det som kan være problemet kanskje med hennes dikt, og som kanskje var det som gjorde at jeg også streva litt, er at hun er tidstypisk, sies det i hvert fall i denne boka som jeg har lest. At hun skrev jo, begynte jo i, særlig i 30-årene å skrive det av, og
at det litt sånn romantisk formspråk kanskje det som kjennetegner hun. Men det også noe av det som gjør hun interessant å lese, for det var jo en spesiell tid å leve i. Hun debuterte i 1929, og det var en samling som heter Harpe og Dolk. Hun skrev jo videre utover i 30-årene da, og fram til 1955, og da fikk hun en ganske lang pause, og ikke noen ny diktsamling før i 1995. Og det det vel kanskje litt på grunn av at krigen hadde kommet. De som skrev dikt hadde et litt annet språk. Den tiden de levde i krevde et annet språk. Så det en lang pause der, som jeg ikke skal spekulere så mye i. Hun gjorde jo veldig mye annet enn å skrive da på den tiden. Eller skrev annet enn lyrikk. Hun en veldig folkekjær poet. Og det vel kanskje derfor hun liksom et navn som alle vet. Fordi hun har betydd veldig mye for mange, og jeg vet at da NRK i mange år hadde en serie som et ønskedikte, som dessverre ikke lenger, så var det veldig mange som ønsket seg dikt av hun, så det helt tydelig at hun har vært en brukslyriker, holdt jeg på å si. Altså en person som skriver dikt som folk virkelig har benyttet seg av, og lest og kunnet utenatt. Og det jo en heder og ære, og der tenker jeg kanskje, jeg vet ikke, det blir kanskje færre og færre sånne poeter som på en måte alle, absolutt alle, kjenner til fra nyere tid. Så hun virkelig et stort navn. Hun har jo også blitt tonesatt, så det går an å høre sanger ut av diktet hennes, så det var Jakobsen Hulbekmo som har gjort det. Det også laget en film med René Bjerke, som egentlig vel filmet tekster av Tarjei Vesaas, i kontakt med Haldis-moren Vesaas og laget et intervju som heter Møte med Haldis. Som jeg var så heldig å få se da den var helt ny med han René Bjerke til stede i Bø i Telemark. Det var kanskje derfor jeg sånn personlig føler litt ekstra for Haldis-moren Vesaas, fordi hun jo flyttet til Midtbø med Tarjei da de gifta seg. Og Telemark mitt fylke, og jeg har studert i Bø, og jeg har den nærheten til noe av det som hun omga seg med. Nå det jo sånn at hun kom jo egentlig fra Trysil, og faren hennes var også en viktig forfatter, Sven Moren. Og hjemme der så var det vel ikke helt som alle andre steder, det var mer fokus på litteratur, og de hadde mange forfattere på besøk, så hun har jo en bakgrunn som litt spesiell, og som gjør at hun hadde et veldig spesielt forhold til litteratur. Og når hun selv sier hva som hennes forankringer, så det tre ting. Hvor litteraturen eller bøken det ene, men hvor mennesker også viktig, og naturen. Og bor du i Vinje i Telemark og fra Trysil, så skjønner jeg og tenker jeg at naturen viktig, men hun var på mange måter også urban, vil jeg si. Men hun sier også at de lange linjene, det et sitat her fra et forord til en utvalgt dikt som bokklubben ga ut, hvor hun sa at det hun skriver om kjærligheten til alt det vi levende eig, og da det ikke materialistisk eiendom da. Hun skriver veldig mye om livet, og det kanskje der man kan si at hun litt sånn høystemt i mye, samtidig som hun også veldig konkret i en del. Hun opptatt av vekst, av liv, av utvikling. Det starter med jeg, det fortsetter med et jeg og du, og det ender opp med et vi. Så perspektivet på en måte går breiere og breiere. Hun utdannet lærer. Hun tok lærerskole på Elverum, dro videre til Oslo, men hadde også opphold i utlandet. Hun var blant annet sekretær for Folkeforbundet i Genève og lærte seg fransk, så hun oversatte jo også mye fra fransk. I 1934 gifta seg med Tarjei Vesaas. Jeg tror at det å være to forfattere i et ekteskap ikke nødvendigvis så enkelt. Dette her blir jo biografi da, mer enn på en måte poesi, men dikta hennes nært knyttet til livet. Og hun skrev jo dikt fra starten av, mens Tarjei begynte ikke å skrive dikt for senere. Jeg tror de konkurrerte litt der. Og det var jo også litt
Litt vanskelig, tror jeg. Jeg har jo hørt Olav Vesaa, som sønnen deres, hørte han i 2010 fortelle om livet til Haldis. Her jo biografien, som heter «Å være i livet». Og det, hun ikke nødvendigvis den man kanskje tenker. Hun har veldig mange spennende sider, og hadde et veldig spennende liv. Anbefaler dere å lese den. Hun kom faktisk også ganske sent i livet med utgivelser, så hun skrev over et langt tidsspenn. 80 år gammel kom ut med noveller som het «Så nær deg», altså i 1987. Og den siste diktsamlingen kom altså i 1995 og heter «Livshus». Da var hun blitt en moden dame. Veldig fint å kunne lese dikt om det å være nyforelsket. Godt opp i året. Da var hun jo blitt enke. Hun var jo enke i mange år. Det var altså 7 diktsamlinger som hun ga ut, og det jo de vi bruker mest i skolen i dag. Og de handler om å være trygg på sin egen identitet. De handler om både i det individuelle, om livet som kvinne særlig, om livet som mor, og det å være et del av et fellesskap, særlig etter 2. verdenskrig. Nå skal jeg si litt om noen av diktsamlingene. Det vel kanskje livsglede som preger veldig mye av de første samlingene hennes. Men også forpliktelse. Så det jo noe etisk der hele tiden. Hun skriver blant annet i utgaven diktsamlingen som heter «Strender» fra 1933, litt om forholdet, altså som mer som erotisk, og det ble jo tolka som veldig dristig, mens vi ville jo aldri finne på å se det sånn i dag. Det forteller hun selv om faktisk på en litt sånn morsom måte. Det går an å finne det på Spotify. Det går an å høre hun fortelle om... Det heter «Ord over grin». Det her en kassett fra langt, langt tilbake, men jeg sparer på sånt. Dette her er hun som leser og forteller livet sitt, og leser også dikt av andre, og mye av dette her ligger på Spotify. Så hvis du søker på Haldis Moren Vesaas, så vil jeg anbefale dere å gjøre det for å få stemmen hennes, fordi hun leser på en spesiell måte. Og hun skriver veldig også mye om tre, altså trær, og det handler om livssyklus og død også, når det nærmer seg den samlingen som fra 1936, som heter «Lykkelige hender». Det handler om mor og barn mye. Hun var jo småbarnsmor på 30-tallet, og fikk jo da 2. verdenskrig midt i liksom den fineste tida i livet. Og da kom jo den samlingen som heter «Tung tidstale», som er krigsdikt, og det vel kanskje der vi møter henne spesielt da, i norsk undervisningen, med det diktet som titelen har, «Tung tidstale». Og der er det veldig tydelig at hun sier jo da «Det heiter ikke jeg noe lenger, heretter heiter det vi». Og det sånn alvor, og det mye angst og fortvilelse i dikta i den samlingen, men hun ingen sånn... Hun dramatiserer ikke med sånn bloddryppende detaljer og grusomme ting, men skriver til oppbyggelse, og skriver litt sånn rolig kontrollert, men veldig sterke dikt om fellesskap og solidaritet og brorskap. I 1947 så ga vi ut en samling som heter «Treet», og det handler jo om å prøve å lage trygge rammer i en utrygg verden, som det jo var i tida fremover. I 1955 ga vi ut en samling som heter «I en annen skog», hvor det mer høststemning og kanskje litt mer dødsmotiv. I den samlingen det veldig mange klassikere, vil jeg si. For eksempel diktet «Ord over grinn», «Å være i livet», «Einsam flygar» og «Voggesang for en bytting». Disse diktene vel, i hvert fall mange av de, innlest på Spotify eller på kassetten som jeg har da, hvor hun leser selv, og jeg synes det noe eget med det å høre forfatteren selv lese. Dere må bare nødt til å høre på det. Altså Haldis Moren Vesaas, store temaer, stort alvor, men også stor livsglede. Kanskje litt vanskelig å analysere når man på, i ungdomsskolen.
Jeg husker for eksempel ord over grind. Jeg kunne ikke forstå hvorfor de sto på hver sin side av den grinda. Føles litt annerledes å lese det som voksen, men man må kanskje jobbe litt med det, jobbe litt med rammene rundt livet til de forfatterne som levde mellom, eller altså med verdenskriger og alt det det hørte med. Det går også an å lese, jeg har jo dikt i samling her, den har jeg jo fremme av og til, og jeg har krysset av veldig mange dikt foran her. De er jo mye brukt som små sitat. Jeg vil også anbefale dere å lese Haldis Moren Vesaas i engelsk oversettelse, fordi det høres kanskje litt annerledes ut, og kanskje man opplever diktet på en annen måte. Jeg kan anbefale den, Scandinavian Love Poems. Der er det mye fint som er oversatt. Ikke bare hun, men veldig mange andre også. Så som Aslan Waugh for eksempel, som er litt fra samme område, som skrev et litt, sånn, litt tyngre språk, som, vil jeg si. Veldig fint å lese det på engelsk også, og se hvor annerledes det blir. Men jeg tenkte jeg skulle lese et dikt til slutt her da, og det diktet er skrevet i en sammenheng i livet til Haldis Moren Vesaas, hvor hun hadde det vanskelig, og hvor hun ikke visste helt hva hun ville, og hvis dere ikke nå skjønner hva jeg mener, så får dere lese biografien og se. Men her er altså diktet. Lyset heter det. Kjære, alt ditt som du viser meg nå, så utenkt så mangt av det er, kan det vel hende jeg ikke forsto om du ikke var meg så kjær. Jeg stansa vel uviss uten svar, som framfor et ukjent land, om ikke min kjærlek til deg var for meg som ei lykt i min hand. Den lyser meg fram så jeg kan gå inn og gjøre meg kjent i hver krok. Det er ikke sant at kjærleik er blind, kjærleik er klok.